Nå har vi ett døgn på overtid i Warszawa, og vi vet ennå ikke når dette vil avsluttes. Det foregår tekniske diskusjoner om ny avtale, om finansiering og om tap og skade. Og alle disse sakene er fremdeles uløste når vi nå snakker. Akkurat nå er det en litt uoversiktlig situasjon. Det var mange møter gjennom natta. Vi vet at klimautfordringene er akkurat like store som da vi ankom Warszawa. Vi vet hva vi nå skal gjøre. Vi fikk ikke den nødvendige drahjelpen her, men vi må hjem og gjøre jobben. Når Ban Ki-moon inviterer statsledere til New York i september, så må det komme en tydelig marsjordre derfra. Da er det fremdeles tid til å få på plass en ordentlig tekst. Nå har forhandlingsteamet jobbet dag og natt i 14 dager. Vi startet på søndag, og dette er den 14. dagen vi er her. Og det har vært lange dager, det har vært krevende dager, det har vært spennende dager. Vi har fått til mye gode små resultater. Vi har ikke fått til alle de store resultatene vi hadde håpet.